Dai, vediamoci. Film og stille spørsmål. Det ditt endelige svar? Vil du også ha Spotify i mobilabonnementet ditt? Det kan du få, hvis du har nettopp. Ikke vær dårlig taper, det det beste som finnes. Tine møkke full av kalsium og proteiner som bidrar til svung i dansekroppen. Og det smaker kjempegodt. Spør bare min venninne frøken Grønne, som har drukket melk hver dag hele livet.